Hei, mitt navn Tore Stavland, og jeg administrerende direktør for Verisure I Norge. Som landets største alarmleverandør din trygghet mitt ansvar, og vi jobber hver dag på å stadig bli bedre. Vi snakker ofte med kundene våre, og felles for de fleste at trygghet beskyttelse for familien sin. Det ingen overreaksjon å ville ta vare på sine nærmeste, eller å sørge for på en best mulig måte å beskytte verdiene sine. Som kunde hos Verisure reduserer du sjansene for innbrudd kraftig, samt at du reduserer de skadene du eventuelt får ved innbrudd og brann, om du så uheldig å bli utsatt for dette. Verisure ikke bare Norges største, men Europas største alarmleverandør med over 1,6 millioner kunder. Men for meg de 200 000 kundene vi har I Norge de aller viktigste. Vårt internasjonale miljø gir oss tilgang på teknologi og videreutvikling av tjenester som helt unik. Vi samarbeider med andre som eksperter på sitt område, som for eksempel Triowing, som lager en dørlås vi kaller Yale Doorman, og som du kan koble til Verisure-appen. På den måten kan du låse opp eller igjen døra di, uansett hvor du I verden. Du ser også hvem som kommer hjem fra appen din. Et annet samarbeid vi nettopp har innledet med Panasonic. Her kan du koble varmepumpa di til vår Verisure-app, og på den måten styre temperaturen opp eller ned, og sørge for at det godt og varmt når du kommer hjem, samtidig som du kan spare penger på strømregningen din. Alt for at kundene våre skal ha en enklere, tryggere og smartere hverdag. Til deg som kunde vil vi gjerne takke for tilliten, og vi vil gjøre vårt ytterste for å være den verdige.